Ja, riktig god morgen. Ja, det har blitt lørdag. Regnet har gitt seg her. Det er fremdeles litt spor av regn. Sånne små dammer i parken og sånt, men det ser ut å bli en brukende lørdag. Tror nok at jeg skal nå målsetningen om minst 10.000 skritt i dag, i alle fall. Men jeg må jo først sitte og høre ferdig dette her lørdagsoppgulpet til NRK Alltid Nyheter. Og hørte litt på Politisk kvarter i dag. Jeg har lyst til å si litt mer om den galskapen som holder på å bli innført i Norge nå. Altså, det er gale nok at du må betale NRK-lisens bare for å ha et TV-apparat som kan motta dem, enten du vil eller ei. Men du kan velge å få en plomberte TV som ikke kan motta NRK. Og da slipper du å betale lisens. Og det er det så mange som gjør etter hvert. Er det også mange som ser NRK på gratis alternativer? De er jo gratis på nettet. Det kan NRK gjøre noen ting med. De kan legge en betalingsmur på det. Eller for eksempel at du har et lisensnummer og et passord, en PIN-kode du må skrive inn i forbindelse med den lisensen du betaler til NRK. Så kunne du kommet inn på, ja, vi kunne til og med fått lov å sette på NRK her i Spania, for det gjør vi jo ikke. Men når alle i Norge blir nødt for å betale for NRK, så blir vi sikkert nødt for å gjøre det med som bor i Spania også, altså for det er så mye galskap. Nå har jo denne her, hva den heter, kildeskatten allerede, hvor norske myndigheter stjeler 15% av alle som bor i utlandet. Det er jo helt sykt. Men nå altså vil jeg innføre noe som mest av alt minner om Thatcher sin pool tax. Husker dere den? Det var en avgift, altså en skatt, så alle måtte betale bare for å være engelske. Altså, du trengte ikke jobbe noen ting. Gjennom inntekter, skatten måtte du betale uansett. Så folk som var arbeidsledige måtte da selge hus og biler og selge ting rett og slett for å bare betale denne skatten. Nå blir det gjerne ikke fullt så galt i Norge som Thatcher sin utskjelte pool tax. Men at det hver eneste mann i hele Norge skal betale for å være på internett, for det er det snakker om. Altså, du skal betale for å være på internett. Det er rett og slett brudd på menneskerettighetserklæringens artikkel 19, det. Dere husker den, artikkel 19? Den om at alle skal ha fri rett til å søke og meddele informasjon, uavhengig av landegrenser og uten innblanding av staten, for å ta det veldig kort. Så hvis nå da staten skal ha en avgift på bruk av internett, for det er det denne medieavgiften blir, den blir en avgift på bruk av internett, så vil du jo påstå at det er brutt på den artikkel 19 om innblanding fra staten. Og så skal du ha frirett, altså du skal ikke betale for det. Nei, NRK må bare få seg en betalingsmur. Det må de bare gjøre. De kommer jo rett og slett til å bli veldig upopulære også nå, NRK. For nå forsvinner de jo fra FM-båndene. Disse DAB-radioene, de funker jo så dårligt. Så det er ikke så mange som vil ha det. Ikke i bilen og ikke i husene heller. Altså, jeg prøvde den DAB-radio hjemme hos søster min på Klepp. Det var flere plasser i stua hun kunne tenke seg å ha den. I en bokhylle, der klarte han ikke å motta noen ting. En vindueskarm, der klarte han ikke å motta noen ting.
bare han rundt i huset og så om vi fant en plass hvor vi kunne få inn noe. Og midt på stuegulvet der kunne radioen stå. Vi kan ikke ha en radio stående midt på stuegulvet, så nå står den parkert i kjelleren. For å bruke FM-radio, det hører på J-radioen. Det er jo J-radioen som er det store på Klepp, selvfølgelig. En annen ting som dette her fører til, det er jo at Rana kommune har... Ja, de føler seg Rana i Rana. Ja, for dette der ligger NRKs lisenskontor. Og det er ganske mange stillinger i den kommunen som da vil forsvinne. Ikke jeg bryr meg særlig mye om det. Jeg har aldri hatt sansen for NRK-lisenskontor. Jeg synes det er mye verre det som Trine, den feite Grande, gjorde mot Rygge. Altså, det var ikke bare mot Rygge, det var mot hele befolkningen det. Altså, det har jo blitt dyrere å fly hjem til Norge. Det er sånn at vi kommer til å feire julen her. Feire og feire. Det blir vel at vi spiser noe god mat, men det er ikke noe uvanlig med at vi spiser god mat. Vi spiser ofte god mat. Så, nei, det er Trine sin feil at vi ikke kan dra til Norge. Vi har rett og slett ikke rå lengre, Trine. Ja, er det noe mer vi skal si? Jo, i forbindelse med det med å fly. Altså, Kristelig Folkeparti, de er tydeligvis ute på å ødelegge all glede for folket, altså. De vil innføre en, hva er det de sier? Altså, de vil at vinmonopolet skal overta tax-fri salget. Egentlig så vil de forby det. Men altså, det vil jo da føre til en enorme prisstigning, for at vinmonopolet har ikke så gode innkjøpspriser som dette tyske firmaet som driver de nå. Men det er vel gjerne det Kristelig Folkeparti vil da, at det skal bli dyrest mulig. Så derfor så sier de nå i første omgang at de vil at vinmonopolet skal overta tax-fri. Men vi kjenner luser på gangene, altså. Kristelig Folkeparti vil forby tax-fri handel i. Hvordan er det ikke dyrt nok å drikke seg full i Norge, ærlig talt? Men her i Spania så får du av og til gratis vin. Du vet... Jeg vil ikke ha noe raffineri her i Extremadura. Dette her er jo et vindistrikt. Så på veien, på motorveien, så blir det ofte stoppt. Som demonstrasjon kommer de og gir deg en gratis vinflaske. Og så står det sånn. Vi vil ikke ha raffineri i Extremadura. Sånn Extremadura raffineri nå. Ja, nei, det er Spania, det brygger vin rett og slett til... Altså, vi vil ha dette som et vindistrikt. Det er veldig grønt, godt påfunn. Hvorfor kan ikke Kristelig Folkeparti begynne å dele ut vin på sine stander? De hadde blitt populære på det. Nei, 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 nei. Vet du at det kommer det... startet en aksjon for et protestvalg nå, jeg, for det som skjer i Norge med politikken nå, er jo sosialistisk, ikke sant? Denne her medieavgiften, det er jo ren sosialisme. Du skal jo bli tvungen til å høre på NRK sin kanal NRK, og den sosialistiske vinklingen deres. Og så vet vi det, hvordan det er hvis det er de rødgrønne skal komme tilbake, det vil vi heller ikke ha. Altså, alt som har prøvd de siste årene har vært helt for jævlig håpløst. Så da tror jeg at vi går for en allians av PP og PP. Piratpartiet og Pensionistpartiet. Og jeg vil da nominere Arnt Gunnsted som min statsministerkandidat. For jeg tror han har mer livserfaring enn de ungdommene i Piratpartiet. Men jeg har tro på begge partiene. Sånn samarbeidskonstellasjon av PP og PP, det er mitt forslag. Og så kanskje vi kunne fått med en sånn sprøing som Anders Lange. Det hadde jo vært hyggelig. Hør på han. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt.
momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve precis som de vil. Danse og drikke, skål og hyke. Korvald kan sitte med surmelk og sild. Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemnen skal henges. Og fjose skal sprenges i luft med krutt. Byer og bygder svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Soffer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger. Begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme, da det skal flomme. Honning og manna og eggelikør. Ja, la oss håpe det, at det kommer dager der det kan flomme honning og manna og eggelikør. Det var Anders Lange ifra Anders Langes parti til sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlige inngrep. Som det het før det skiftet navnet til Fremskrittspartiet. Ja, det er noen her på radioen som sier at, det var en fra Kristelig Folkeparti for øvrig, så sier at hele verden misunner oss vinmonopolet. Hæ? Hæ? Misunner oss vinmonopolet? Er det noen i hele verden som misunner oss vinmonopolet? Altså, i andre land kan du gå og kjøpe vin i butikken akkurat som en dagligvare. Det er ikke noe stress med det. Er det noen som tror at det er noen som misunner oss vinmonopolet? Altså, det må jo være Kristelig Folkeparti for å tro noe sånt, da. Nei, nei, nei. Jeg har blitt oppfordret til å spille hele det der lydklippet med Gustav Rege en gang til. Og det får vi gjøre her på denne lørdagen her, for det er jo politikk det også. Jeg synes kvinnfolket skal tilbake til hjemme fortest mulig. Hesten min, du må bare ta den inn, ja. Bare ikke høstehandler, ser du. Ja, men vær så heldig og fattig en av Norges minste representanter fra Norges minste parti. Og hva heter så partiet? Partiet heter Solopartiet, og mannen som har stiftet det heter Gustav Rege på Sola. Og hva vil så det partiet ha gjennomført? Partiet vil ikke ha så mye gjennomført. Det har foreløpig bare et par paragrafer på par poster på sitt program. Og den første paragrafen, hva er det? Den første paragrafen er at Norge skal være et selvstendig, uavhengig og udelelig rike. Og at dets innvånere skal være det samme. De skal være selvstendige, frie og uavhengige mennesker. Og tror du at de ville fått lov å slippe til med dette her i vanlig kringkasting? Det ville de vel neppe, men de har en svær sympati. Solopartiet stod bak et svært møte her ute i Regehallen, og det viser seg det er det møte som har samlet mest folk, valgmøte her i Rogaland. Det var en 600-700 mann til stede, og det hadde en svær oppslutning av folk i dette partiet. Aha, og regner det med oss å få deg selv inn på tingene neste sak? Nei, jeg ser min oppgave viktigere til forkynne blant folket og gjøre min jobb som livdyrhandler som jeg er og bonde. For jeg er en av de siste som ikke kooperasjonen har greid å utrydde, og slik som jeg ser det, så har det styresettet vi har, de har ryddet ut på tusenvis av småbrukere. Det er gode arbeidsplasser, det er de mest miljømessige beste plassene som får en ungdom til å vekse opp på det.
er på et småbruk, og det de som nå styrer har ryddet ut i. Dessuten har de ryddet ut en stor del av våre fiskere, mesteparten av yrkesfiskerne, som levde med sine koner og sine familier i harmoniske miljøer. Like enn så har de gjort det vanskelig for folk i sin helhet. En ungdom i dag som skal ha seg en bolig, han må helst ha en 3-4-5 unger og ha leie ute på gata noen år for at han skal kunne få seg en tomt. Når han da endelig får seg en tomt, så må han og kona gå på arbeid resten av livet for å betale dette her, og ungene i barnehager. Barnehagene bør nedlegges momentant, konene bør tilbake til hjemme, så vidt som mulig, det er i høykonjunktur tid som dette, med olja i Nordsjøen alt, og må være å styre dette landet, slik at ikke både mann og kona skal gå med tunge ut i øynene for å holde rentene bare for det bo. Det er en skrekkelig dårlig utnyttelse av en menneskes liv. Menneskeliv, de må kunne få gjøre noe positivt, de må kunne bygge opp et eller annet, en forretning eller hva det er. Det vil ikke på noen måte være mulighet hverken for Bergesen, Jonas Øglen eller disse som har bygd opp landet, Bjelland, her, til å kunne gjort dette i en tid som år. For da ville samfunnet vært på dem med en eneste gang og knikke dem, den må han må ha vekk, det har ikke tale om. Rikdommen skal være på statens hender. Jeg ser det slik at en timremann, han må ha en hammer, en murer, han må ha en mureskjei. Jeg ser det også slik at en forretningsmann må ha kapital. Hadde de snøtt folk for kapital før i tider, som de gjør nå, så hadde aldri denne byen vært bygd, og heller ikke andre byer. Jeg ser det ikke slik at det omgjør å snøye folk for kapital. De som er friktige, flinke, dyktige forretningsfolk, de bør få kapital slik at samfunnet kan utnytte seg. Og alle utnytter de. Og det er det glede for de selv, og det er beste for samfunnet. Ja, jeg vil ha mer respekt for enkelte mennesker, en større frihet, slik at mennesket kan få benytte til samfunnets beste, til glede for seg selv, de egenskaper som bor i mennesket. Takk. Ja, det var akkurat. Kom med hesten. Ja, det var det. Var det mer du ville ha greia på, min kjære venn, så skal du få det her. Jeg har sitten for mye, ikke riktig på alt, men... Ja, hva spytt er du? Men jeg er en mann som har levd i 50 år, og jeg har kjempet mot dette byråkratiet. 2/3 av min tid har jeg gått hjem med til Slottsbomyndighetene for å få drive min virksomhet. Slik at nå så tror jeg bein frem det at vi må legge vind på å stemme dette Fremskrittspartiet, for det viste seg enda til Høyre, som jeg mye har stolt på. Nå hadde de oppe med Gartnerhallen. De skulle få monopol på hele jordbruksomsetningen. Det er ingen som skal få lov å kjøpe og selge grønnsaker med. Og det viste seg, det var en innstemmige landbrukskomitee, der Høyre har 3 representanter som stemte for en monopolisering av omsetningen der. Jeg er handelsmann og vil at de skal få lov å handle og selge sine varer. Vi hadde en sag ut i Sola for noe siden, der fiskere hadde selgt en del fisk, og han fikk målt og subsidert 5 dagers fengsel for han selgte sin fisk. Nå kan det samme skje nå med grønnsakene, at ingen har lov å kjøpe og selge. Men det er en ting som følger tida, og på de siste tider, da skal ingen få lov å kjøpe og selge. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Det har aldri vært noe galt med det kjøpt og selgt. Det har vist seg over hele verden. Når handelen har blomstret, så har næringslivet blomstret. Ja, det viste seg nå at en by, der ble byene bygde, der som handelen blomstret opp, og så blomstret næringslivet. Så handel er ikke noe styggedom, bare det ærlige handel. Ja, men det skal være.
han fyren vi hører på nå, han heter Gustav Rege og er fra Sola, og han har startet et parti som han kaller Solepartiet, som er litt høyrevridd og litt venstrevridd, alt etter på hva vinkel en selv står og ser på det med. Men han er i hvert fall en litt original, artig kar, som jeg tok jo sjansen på intervjuene, for han har jo litt friske synspunkter. Syns mange, og andre syns ikke, men vi syns alle skal få en sjanse til å slippe til i radioen vår. Og bakgrunnsmusikken her, det er fra filmen Julia Julia, som har gått en stund i Stavanger, men nå er den jo tatt av plakaten. Og det er som vanlig nesten sagt en Vam og Vennerød film. Vi skal høre mer fra Gustav Rege nå om et par sekunder. Jeg er kartohandler. Og det er et veldig interessant yrke, men det kommer de til forbi. Og ikke tale om noe annet enn kooperasjonen for å handle mest. Det vil det bli. Kotten får de ikke handle med. Kottene koster 80 euro kiloen på verdensmarkedet, og de tar igjen 3 ganger så mye for det. Til bøndene må jeg 214 euro kiloen. Ja. Sånn er det nå, ser du. Ja. Ja, riktig. Men du må få den hesten til knegg, ja, du kan vel det, du som er mikrofonmann, ha? Ja. Ja, jeg tror du skal få sendt. Det var 100 kroner med deg, du får ikke sendt. Hva var valgene opp, da? Nå var det bare igjen. Det skal være 100 kroner med deg, du får ikke sendt det der. Nei, det ble hørt på valgene opp, da. På FM var det 100 megahertz. Hæ? På FM var det 100 megahertz, cirka. Hva sier han? På FM-båndet på radioen din, på 100 MHz. Jeg har ikke hverken radio eller fjernsyn, jeg må gå til. Nei, det er ikke det, det løy. Ja, den friske Gustav. Jo, da kunne jeg godt tenkt meg å ha han også med på laget, på det nye partiet. PPPP må det vel bli det da, siden det er pensjonistpartiet og piratpartiet. PPPP. Godt partinavn det. Ja. Helt til slutt så vil jeg vise bilder av noe som nok ikke blir pinnekjøttet vårt i år. Jeg var i parken her for et par dager siden. Hvorfor ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Thank you.
coming. Que se va enreado por ella. Y Dios podría más que yo. If you don't have any art, you're pretty much lost.